president. Først takk igjen til representanten Bøhler som tar opp et viktig tema. Så nevne at i Larvik så har det vært en unge ved en videregående skole som for øvrigt vant også dronning Sonja skolepris, som har gjort nettopp det, som har sett at de fikk veldig mange elever fra ungdomsskolen som ikke reelt sett hadde fått med seg noe av det som skjedde på ungdomsskolen. Veldig ofte for at de ikke var der, for at de kom fra et annet land under ungdomsskoleløpet. Men så har man uansett rett til videregående skole når man har gjennomført ungdomsskole eller grunnskole i Norge, uansett hvor lenge man har gått der. Og som da ga ungdomsskoleundervisning, samarbeid med fylke og kommunen på den videregående skolen. Det var et forsøk. Og de måtte søke utdanningsdirektoratet hvert eneste år nærmest om å få det videreført. Utdanningsdirektoratet var skeptisk, for dette var jo mot lover og regler. Hva er det vi gjør da? Jo, vi endrer lover og regler. Så den type ting blir nå lov. Ikke bare lov, det blir oppmuntret også. Det kan godt hende det også er relevant for skolen som Bøhler snakker om. Send gjerne et skriftlig spørsmål om det hvis det er interessant å utforske nærmere. Så vet vi at det aller viktigste for å gjøre noe med frafall i videregående skole, det er egentlig det er to store ting. Det ene er det faglige grunnlaget man har fra ungdomsskolen. Det er helt avgjørende. Og så vet vi at en annen stor frafallsdriver, det er altså, psykiske helseproblemer i kombinasjon med at man ikke får for eksempel lærlingeplass. Altså, det er disse knekkpunktene i utdanningsløpet som er det største problemet. Derfor er for eksempel helsesøstertjenesten viktig, helsestasjonen er viktig, og det er viktig også selvfølgelig med kunnskapsnivået i skolen. Jeg skal avslutte debatten, og med fare for å liksom dra opp temperaturen en gang til, så er det bare én ting som jeg ble, jeg skal ikke si irritert, president, men som jeg har behov for å i hvert fall da understreke, og det er Senterpartiet som i flere ganger i denne salen sier at regjeringen følger ikke opp yrkesfagløftet. Så er man aldri konkret, og da lurer jeg på for det første, dette kan også gjerne sendes med et spørsmål, hvilke del av yrkesfagløftet er det dere savner oppfølging på? For ikke bare følger vi opp alt, vi forsterker det. Vi har akkurat nå lansert et yrkesfaglærerløft, stipendordning for å rekruttere flere yrkesfaglærere. I fjor lanserte flertallspartiene stipendordning for å få kvalifisere ikke-lærerkvalifiserte i skolen. Vi har et mer til tilrettelegging for lærlinger som har et dårlig utgangspunkt. Vi innfører en forsterket lærlingeklausul. Vi innfører en full gjennomgang av alle programmer og linjer på videregående skole for å sikre altså yrkesfag for å sikre at de er tilpasset arbeidslivets behov. Vi endrer timetallsreglene slik at det skal være enkelt for alle fylker å ha vekslingsmodell og bruke det. Vi har økt lærlingetilskuddet som stod stille år etter år etter år. Nå er det økt budsjett etter budsjett etter budsjett. Vi har varslet at vi skal kutte hullet mellom ungdomsrett og voksenrett for å nevne noe. Present.